Jeg lot som jeg hadde hukommelsestap i 10 år for å finne ut hvem som forrådte meg. Mitt navn er Bjarte, jeg er 43 år, og i et helt 10 år lot jeg som jeg ikke visste hvem jeg var. Jeg lot som jeg ikke gjenkjente konen min, vennene mine, familien min. Jeg lot som jeg ikke husket noe om livet mitt før ulykken. Men jeg husket alt. Hver detalj. Hvert ansikt. Hvert svik. Og jeg tilbrakte 10 år med å se på folk rundt meg avsløre hvem de virkelig var når de trodde jeg ikke kunne huske dem. Dette er den mest kalkulerte og kalde historien i livet mitt, om hevn servert så sakte at den frøs på bordet før den ble smakt. Alt begynte mars 2013, i Trondheim. Jeg var 33 år, vellykket arkitekt med eget kontor, gift i 7 år med Ranveig, kvinne jeg trodde var kjærligheten i livet mitt. Vi hadde et fint hus i Lade, rolig nabolag med delvis utsikt over Trondheimsfjorden. Ingen barn ennå, men planla, ventet på riktig øyeblikk som aldri så ut til å komme fordi det alltid var et prosjekt til, en reise til, en grunn til å utsette. Min beste venn siden videregående var Torgeir. Vi var uatskillelige i 20 år, den typen vennskap hvor du ikke trenger å forklare noe fordi den andre allerede vet. Han var sivilingeniør, vi jobbet sammen på flere prosjekter, tilbrakte hver helg sammen, familiene var nære. Hans kone Odny var beste venninne til Ranveig, de gjorde alt sammen, shopping, trening på treningsstudio, endeløse kaffetreff. Min partner i arkitektkontoret var Halstein, en mann 15 år eldre enn meg, som hadde gitt meg min første sjanse da jeg ble uteksaminert, som hadde trodd på meg når ingen andre gjorde det. Han var som faren jeg aldri hadde, min egen hadde dødd da jeg var 12 år. Halstein lærte meg alt om praktisk arkitektur, om å håndtere vanskelige klienter, om å bygge solid virksomhet. Den 15. mars 2013, en vanlig fredag, forlot jeg kontoret klokken 6 om kvelden. Jeg hadde møte avtalt med stor potensiell klient, boutique hotellprosjekt i Trondheims historiske sentrum, kontrakt som kunne endre banen til kontoret vårt fullstendig. Møtet var klokken 7 på en elegant restaurant nær Nidarosdomen, den imponerende middelalderske katedralen som dominerte byens skyline. Jeg kjørte Volvoen min gjennom sentrum, parkerte i en sidegate, gikk mot restauranten. Mars i Trondheim er fortsatt kaldt, skitten snø samlet seg på fortauene, skarp vind kom fra fjorden. Jeg husker hver detalj fra den gåturen. Lukten av bakeri som stengte, gule lys fra leilighetsvinduer, fjern lyd av tog. Så jeg noe som frøs blodet mitt mer enn noen norsk vind. Gjennom det store vinduet til restauranten hvor jeg hadde møte avtalt, så jeg Ranveig. Min kone som hadde sagt hun var i Oslo og besøkte syk søster. Hun var der, i Trondheim, sittende ved et intimt bord, lav belysning, stearinlys, LO på den måten hennes, rørte hånd til mannen som satt overfor henne. Mannen var Torgeir. Min beste venn. Jeg frøs på fortauet, folk gikk forbi meg, ingen la merke til at hele verden min kollapset gjennom det vinduet. Jeg så hvordan Torgeir holdt hånden hennes, hvordan hun lente seg over bordet, hvordan de kysset. Ikke kyss mellom venner, ikke tilfeldig skandinavisk hilskyss. Kyss fra elskere som ikke kan holde hendene unna hverandre. Hjernen min nektet å prosessere. Burde jeg gå inn der, konfrontere, rope, lage en scene? Men kroppen adlød ikke kommandoer, fanget i en loop av sjokk. Hvor lenge hadde dette vart? Hvor lenge hadde de vært sammen? Var det bare dem, eller var det mer svik som ventet på å bli oppdaget? Jeg burde ha gått inn på restauranten. Jeg burde ha konfrontert dem der og da. Men noe i meg, et overlevelsesinstinkt eller kanskje bare midlertidig feighet, fikk meg til å trekke meg tilbake. Jeg gikk tilbake vaklevont til bilen, satte meg i det iskalde setet, hendene ristet for mye til å sette nøkkelen i tenningen. Så ringte mobilen. Halstein. Møte. Klienten ventet. Jeg hadde helt glemt det. Jeg prøvde å snakke, stemmen kom ut merkelig, sa at jeg ikke følte meg bra, at jeg måtte hjem. Halstein var bekymret, insisterte på at det var viktig, vanskelig klient å få tak i. Men jeg la på uten flere forklaringer. Jeg kjørte uten retning i timevis. Gjennom Trondheim, på veiene rundt byen, oppover i fjellene hvor snø fortsatt dekket alt. Hodet snurret med spørsmål. Hvor lenge? Visste Odny? Visste Halstein? Hvor mange ganger hadde jeg vært en smilende idiot mens de LO meg bak ryggen min? Det må ha vært rundt 11 om kvelden da jeg mistet kontrollen over bilen. Jeg hadde ikke drukket, men var i sjokkstilstand, var ikke oppmerksom,
kjørte for fort. Skarp sving dekket av usynlig svart is, bilen skled, snurret, krasj i metallvernet, velte, falt. Jeg husker lyden. Metall som rives, glass som knuses, mitt eget skrik. Så husker jeg å våkne på sykehuset 3 dager senere. Legene forklarte alt forsiktig. Alvorlig ulykke, alvorlig hodeskade, koma i 3 dager, familie veldig bekymret. Ranveig var der, øyne røde av gråt, holdt hånden min, sa at hun hadde vært så redd for å miste meg. Torgeir var der også, i korridoren, ventet på å komme inn, ekte bekymring i ansiktet. Halstein hadde besøkt hver dag. Sykepleien stilte standardspørsmål. Vet du hvor du er? Ja, sykehus. Vet du hvilken dag det er? Ja, mars. Vet du navnet ditt? Ja, Bjarte Lindvik. Kjenner du denne kvinn? Hun pekte på Ranveig. Og der, i det øyeblikket, med hodet dunkende av virkelig smerte fra ulykken, men med minnet helt intakt om alt inkludert sviket, tok jeg beslutningen som skulle endre de neste 10 årene av livet mitt. Jeg så på Ranveig, på kvinnen jeg elsket mer enn mitt eget liv, som hadde bedratt meg med min beste venn, og sa med overbevisende forvirring i stemmen, hvem er du? Sjokket i ansiktet hennes var ekte. Sykepleien ringte umiddelbart etter lege. Det fulgte timer med tester, spørsmål, undersøkelser. Jeg lot som jeg ikke husket noe. Husker ikke Ranveig, husker ikke Torgeir, husker ikke kontoret, Halstein, ingenting fra de siste 20 årene. Det siste jeg husker var å være på videregående skole som 15-åring. Legene diagnostiserte alvorlig retrograd amnesi, forklarte at hjerneskade kunne forårsake dette, at minnet kunne komme tilbake gradvis eller aldri komme tilbake. Ranveig gråt uavbrutt, holdt hånden min, sverget at hun ville hjelpe meg å huske alt, at vi skulle gjenoppbygge livet vårt sammen. Men mens hun gråt og sverget evig kjærlighet, kalkulerte jeg. Hvis hun trodde jeg ikke huske, hvis alle trodde jeg ikke huske, ville de avsløre hvem de virkelig var. Sannheten kommer alltid ut når folk tror de er trygge. Jeg bare trengte å vente, observere, lære. Månedene som fulgte var forestillingen i livet mitt. Lære alt på nytt mens jeg lot som det var første gang. Ranveig viste album med bilder fra bryllupet vårt, fra huset vårt, fra reiser sammen. Fortalte historier om hvordan vi møttes på universitetet, hvordan jeg hadde friet til henne på toppen av Preikestolen, den dramatiske klippen som tiltrekker turister fra hele verden. Torgeir besøkte regelmessig, kom med historier om vennskapet vårt, prøvde å få meg til å huske ungdomseventyr, fisketurer, alle delte minner fra 20 år. Og mens han snakket, observerte jeg. Observerte hvordan han så på Ranveig når han trodde jeg ikke var oppmerksom. Observerte hvordan hendene deres rørte for mange sekunder når de ga hverandre objekter. Observerte små intimiteter fra folk som delte hemmelighet. Halstein var vanskeligere. Han brydde seg virkelig om meg, det var åpenbart. Tilbrakte timer med å prøve å lære meg på nytt om arkitektur, vise prosjektet vi hadde gjort sammen, prøve å gjenoppbygge kunnskap jeg angivelig hadde mistet. Kontoret led uten mitt fulle bidrag, viktige klienter var bekymret. Det butikk-hotellet jeg skulle ha presentert kvelden for ulykken hadde gått til konkurrenter. Men etter 6 måneder begynte Halstein å bli utålmodig. Pengene var stramt, prosjekter ble forsinket, han bar byrden av 2 arkitekter. Han begynte å foreslå at kanskje det var best om jeg gikk av med uførhet, fikk forsikring, lot ham ansette noen som faktisk kunne jobbe. Og så begynte Ranveig å endre seg. De første månedene hadde hun vært dedisert kone, tilbrakte timer med meg, prøvde å hjelpe meg å huske, var tålmodig med min falske forvirring. Men etter et år begynte tretthet å vise seg. Irritasjon når jeg spurte om de samme tingene gjentatte ganger. Frustrasjon når jeg ikke husket noe hun fortalte. Nå ta en pause og tenk med meg her. Har du noen gang blitt forrådt av noen du stoler på? Har du noen gang oppdaget at personen nærmest deg levde en løgn med deg? Hvordan reagerte du? Gikk du inn i det og konfronterte eller gjorde du som meg, trakk deg tilbake og observerte? Fortell i kommentarene fordi jeg vil gjerne vite hvordan andre folk håndterer svik. I det andre året av min falske amnesi begynte jeg å se den sanne karakteren til alle rundt meg. Ranveig og Torgeir ble mer uforsiktige. De trodde jeg var i bunn og grunn et uskyldigt barn uten minner, uten evne til å mistenke, så de begynte møtes mer åpent. Selvfølgelig, alltid med unnskyldninger. Torgeir måtte fikse noe i huset.
Ranveig hjalp Oddny med noe. Men gjennom vinduet i stuen hvor jeg angivelig tok en lur, så jeg stjålne kyss i hagen. Hender som møttes for mange sekunder. Tekstmeldinger konstant på telefonen hennes som hun raskt gjemte. Oddny kom og besøkte meg i det 3. året. Hun satte seg med meg i stuen, serverte kaffe og slapp så en bombe. «Bjarte», sa hun med mild stemme, «jeg må fortelle deg noe som kanskje hjelper. Ulykken din var ikke en ulykke. Du var veldig opprørt den kvelden. Ranveig hadde fortalt deg at hun ville ha skilsmisse. Du kjørte av gårde emosjonelt ødelagt. Ulykken var fordi du gråt for mye til å se veien. Så utarbeidet løgn. Så godt konstruert. Omskrive historien for å få det til å se ut som ekteskapet tok slutt før ulykken, at jeg var problemet, ikke hun. Åpenbart skapt av Ranveig og Torgeir for å plante frø, slik at når de til slutt ba om skilsmisse ville det virke som naturlig fortsettelse av eksisterende problemer i stedet for svik under sårbarhet. Men Oddny visste ikke at jeg husket alt. Visste ikke at historien hennes var ren fiksjon. Så jeg takket for informasjonen, sa det forklarte mange forvirrede følelser jeg hadde. Og jeg lagret enda et bevis på kollektiv manipulasjon. I det 4. året begynte Halstein å presse på for juridisk papirarbeid. Fullmakt for ham til å ta beslutninger om virksomheten siden jeg var ute av stand. Salg av min del av kontoret til svært gunstige vilkår for ham. Forklarte alt forsiktig, som om han snakket med et barn, sa det var best for alle, at jeg ville få penger til å leve komfortabelt, at han ville ta seg av alt. Jeg signerte alt. Ga ham nøyaktig det han ville ha. Fordi jeg bygde en sak, samlet bevis, skapte situasjon hvor alle følte seg så trygge i min uskyld at de ville gå for langt. Det 5. året var da Ranveig endelig nevnte skilsmisse. Forsiktig, selvfølgelig. Forklarte at hun fortsatt elsket meg, men at hun ikke kunne leve slik for alltid, fanget med en mann som ikke virkelig gjenkjente henne, som aldri ville huske kjærligheten de delte. At hun ville starte på nytt, finne lykke igjen. Spurte om jeg ville forstå, om vi kunne gjøre dette sivilisert. Og jeg forsto perfekt. Sa at hun fortjente å være lykkelig, at jeg ikke ville holde henne tilbake, at vi burde gå videre. Signerte skilsmissepapirer uten å protestere. Hun fikk huset, jeg flyttet til en liten leilighet nær sentrum. Deling av eiendeler var generøs for henne fordi jeg angivelig ikke forsto verdien av noe fullstendig. 6 måneder etter skilsmissen var endelig, kunngjorde Ranveig og Torgeir forholdet. Overraskelse for alle, sa de. De hadde kommet nærmere mens de tok vare på meg under min bedring. Trøst ble vennskap, ble noe mer. Oddny var ødelagt, men aksepterte til slutt skilsmisse også. Alle kommenterte hvordan det var komplisert, men at hjertet vil ha det vil ha. Årene 6, 7, 8 gikk slik. Jeg bodde i liten leilighet, fikk uføretrygd, besøkte nevrologer regelmessig som bekreftet at amnesien min vedvarte, gjorde papirarbeid som holdt historien konsistent. Ranveig og Torgeir giftet seg i det 7. året. Liten seremoni hvor jeg ikke var invitert fordi det ville være rart og ubehagelig. Halstein blomstret med kontoret nå helt hans. Utvidet, ansatte 3 nye arkitekter. Vant store kontrakter inkluderte boutique-hotellet som hadde unnsluppet meg. Så annonser for arbeidet hans i arkitekturmagasiner, prosjekter som opprinnelig hadde vært mine ideer, men som han nå tok full kreditt for. Men i løpet av disse årene gjorde jeg ikke bare som jeg hadde amnesi. Jeg jobbet. Hemmelig, ved å bruke annen nettidentitet, begynte jeg å gjøre frilansarkitektur. Små prosjekter først, så større. Spart hver krone. Bygge imponerende portefølje under falskt navn. Gjorde forbindelser i Oslo, Bergen, til og med internasjonalt. Og viktigst, jeg dokumenterte. Fotografier med tidsstempel av Ranveig og Torgeir sammen i perioden da jeg angivelig ikke visste noe. Opptak av samtaler hvor Halstein innrømmet overfor andre hvordan han hadde fått kontoret til latterlig pris fordi jeg var ufør. E-post lagret, tekstmeldinger gjenvunnet, bygge omhyggelig sak. I det 9. året begynte jeg å plante frø. Nevnte for nevrologen at jeg hadde glimt av minner. Ingenting klart ennå, men fragmenter. Han sa det var mulig at hjernen noen ganger delvis kom seg selv etter år. Dokumenterte alt i den medisinske journalen min. Fortalte Ranveig i et av hennes sporadiske høflighetsbesøk. Hun ble synlig nervøs, men prøvde å virke oppmuntrende. Det må være fantastisk, sa hun uten overbevisning. Det 10. året var da jeg gjennomførte.
Mars 2023, nøyaktig 10 år etter ulykken. Jeg avtaler møte med Ranveig, Torgeir, Halstein, Oddny og advokat. Sa jeg hadde noe viktig å diskutere om min bedring. Alle møtte opp, blanding av nysgjerrighet og nervøsitet. Satte seg i møterommet jeg leide spesifikt for anledningen, stort mahognibord, utsikt over Trondheimsfjorden gjennom høye vinduer. Jeg begynte enkelt. Minnet mitt kom tilbake. Helt? For lenge siden faktisk. Absolutt stillhet. Ranveig bleknet. Torgeir frøs. Halstein rynket pannen forvirret. Så forklarte jeg alt. Hvordan jeg hadde sett dem på restauranten kvelden for ulykken. Hvordan jeg hadde latt som jeg hadde amnesi siden sykehuset. Hvordan jeg hadde sett på dem i 10 år, dokumentert hver løgn, hver manipulasjon, hvert svik. Jeg la en tykk mappe på bordet. Fotografier. Transkripsjoner av innspilte samtaler. E-post printet ut. Finansiell analyse som viste hvordan Halstein systematisk hadde stjålet fra meg. Bevis på hvordan Ranveig og Torgeir hadde planlagt narrativet om postskilsmisseforhold. Ranveig begynte å gråte. Ikke tårer av skyld, men av sinne. Hvordan kunne du gjøre dette? 10 år av livet mitt kastet bort på å ta vare på deg når du lot som hele tiden? Og der var det. Ikke anger for svik. Anger for å bli tatt. Sinne ikke for å ha leiet, men for å bli lurt. Torgeir prøvde å be om unnskyldning. Sa han hadde vært svak, at han visste det var galt, men ikke kunne unngå det, at han aldri ville skade meg. Tomme ord fra mann som hadde tatt alt fra meg, bestevenn, kone, liv, og nå ville ha lett tilgivelse. Halstein, overraskende nok, forsvarte seg ikke. Spurte bare, hva vil du ha? Rettferdighet, svarte jeg. Dere skal alle returnere alt dere stjal. Halstein, du overfører 50% av kontoret tilbake til meg eller tilsvarende beløp i penger, basert på uavhengig vurdering. Ranveig, du returnerer halvparten av verdien av huset du fikk i den falske skilsmissen. Torgeir, du betaler erstatning for fremmedgjøring av kjærlighet. Og hvis vi nekter? Spurte Halstein. Da kriminell sak. Bedrageri. Underslag. Jeg legger alt dette ut i media. Tenk på overskriftene. Arkitekt stjeler fra ufør partner. Kone bedrår mann med amnesi. Ingen vil gjøre forretninger med dere. Riktig ødelagt. Muligens fengsel. Advokaten ved min side la kontrakter på bordet. Avtaler allerede forberedt. De hadde 48 timer til å bestemme, signere og betale i stillhet, eller møte offentlig eksponering og rettssak. Alle signerte. Halstein først, pragmatisk til slutten. Ranveig deretter, hender ristet av sinne. Torgeir sist, knust. Oddny, som hadde vært stille hele tiden, snakke endelig. Du er et monster. Late som du har amnesi i 10 år bare for å ta dem? Dette er psykopatisk. Jeg smilte uten humor. Kanskje. Men de skapte monstre. Jeg hadde 10 år til å tenke på hvordan folk lyver, bedrager, manipulerer. 10 år med å se forestillingen deres. 10 år med å lære at personen du stoler mest på kan være din største trussel. Ja, det er psykopatisk. Men det er også helt lovlig. De tok valg. Jeg bare dokumenterte konsekvensene. 3 måneder senere var alt løst. Jeg mottok massivt beløp fra Halstein som tillot meg å åpne mitt eget arkitektkontor. Annet navn, ny profesjonell identitet bygger på frilans-porteføljen jeg hadde gjort i årene med falsk amnesi. Hadde allerede klienter som ventet, inkluderte boutique-hotellet som hadde unnsluppet meg 10 år tidligere, nå ville ha renovering jeg hadde foreslått under falskt navn. Ranveig betalte sin del gjennom tvunget salg av huset. Hun og Torgeir måtte flytte til mindre leilighet. Ekteskapet deres, bygget på grunnlag av svik og hemmelighet, overlevde ikke stresset fra eksponering og økonomiske konsekvenser. De skilte seg innen et år. Halstein beholdt kontoret, men riktig skadet. Historien lekket til tross for konfidensialitetsavtaler. Trondheim er liten by hvor alle kjenner alle. Klienter begynte å stille spørsmål ved etikken hans, arbeid tørket inn,
Til slutt måtte han stenge og flytte til Oslo hvor ingen kjente historien. Odny, merkelig nok, kontaktet meg måneder senere. Ba om unnskyldning for å kalle meg monster. Sa hun hadde hatt tid til å prosessere, at hun forsto nå at jeg hadde vært offer, at reaksjonen min, selv om ekstrem, var forståelig. Vi ble usannsynlige venner, forbundet ved å begge være sveket av de samme menneskene. I dag er jeg 43 år. Arkitektkontor blomstrer. Solid riktig bygge på ærlig arbeid. Nytt forhold med kvinnen jeg møtte gjennom venner, noen som ikke kjenner hele historien, bare at jeg er skilt som startet livet på nytt. Men jeg bærer vekten av 10 års løgn. 10 år hvor jeg måtte late som jeg var mindre intelligent enn jeg var, mindre kapabel, mindre til stede. 10 år uten virkelige forhold fordi jeg levde konstant forestilling. 10 år hvor hver interaksjon var kalkulert, hvert ord målt, hver følelse forfalsket. Var det verdt det? Folk spør meg det når historien til slutt kommer ut. Og det ærlige svaret er, jeg vet ikke. Jeg fikk rettferdighet. Jeg fikk økonomisk erstatning. Jeg fikk kald og kalkulert hevn. Men jeg betalte høy pris i tapte år, i offret menneskelighet, i å bli nøyaktig den typen manipulator jeg foraktet. Jeg lærte at svik ikke skjer i et øyeblikk. Det bygges i 1000 små valg, 1000 små løgner, 1000 små rasjonaliseringer. Ranveig og Torgeir våknet ikke en dag og bestemte seg for å forråde meg. Det var serie av valg, første blikk som varte for lenge, første upassende intime samtale, første berøring som krysset linjen, første løgn for å dekke over, andre løgn for å dekke over den første. Og jeg lærte at hevn, uansett hvor perfekt gjennomført, ikke bringer tilbake det tapte. Gir ikke tilbake uskyld, tillit, evne til å elske uten å mistenke. Sikrer bare at personen som svek møter konsekvenser, noe som er gildig men ikke er helbredelse. Hvis jeg var på det fortauet igjen, så gjennom det vinduet, så konen min kysse min bestevenn, ville jeg gjort det annerledes? Ærlig talt vet jeg ikke. Kanskje ville jeg konfrontert umiddelbart, håndtert smerten direkte, gått videre raskere. Kanskje 10 år med ekte liv er verdt mer enn 10 år med hevn. Men jeg kan ikke gå tilbake og velge annerledes. Jeg kan bare gå videre med kunnskapen om at jeg er i stand til ekstrem kulde når såret. At jeg kan leve en løgn i et 10 år hvis det tjener større formål. Og at denne evnen er både min største styrke og min mest skremmende svakhet. Nå trenger jeg at du gjør noe for meg. Hvis denne historien påvirket deg på noen måte, hvis du har blitt forrådt og lurer på hvordan du burde ha reagert, hvis du kjenner noen som lever en løgn nå, trenger jeg at du gjør 3 ting umiddelbart. Først, abonner på denne kanalen fordi jeg forteller sanne historier om hevn, svik, rettferdighet og konsekvenser som ingen andre tør å fortelle. Historier som viser den mørke siden av menneskelig natur, men også utrolig evne til å overleve det verste. For det andre, aktiver varslingen fordi disse historiene ikke er for alle, algoritmen kan skjule dem, og du vil ikke gå glipp av neste historie som kan endre fullstendig hvordan du ser på forhold, tillit og hevn. For det tredje, og viktigst, del denne videoen. Ikke fordi jeg vil ha visninger, men fordi et sted der ute går noen gjennom nøyaktig dette nå. Noen har nettopp oppdaget svik og bestemmer hvordan de skal reagere. Noen trenger å vite at det finnes et spekter av svar, fra umiddelbar konfrontasjon til langt spill, og at hvert valg har en pris. Del med den personen som er i forhold hvor noe virker galt, men hun ikke kan bevise det. Del med den vennen som ble forrådt og bestemmer neste skritt. Fordi historier som disse, uansett hvor mørke de er, lærer oss om oss selv, om hvor langt vi ville gått med såret, om forskjellen mellom rettferdighet og hevn. Vi ses i neste video, og husk, i en verden hvor folk lyver konstant, er noen ganger den største makten å få dem til å tro at du tror på dem.